I Harry Holes verden så finns det to typer monstre. Det ene det monstre som en faktisk person, altså en karakter I fortellingen. Ofte dette et monster som speiler Harry selv, som speiler hvem han som speiler ondskapen som vi alle har I oss selv. Og ofte dette det mest skremmende monstre, fordi det et monster som vi ofte oppdager at befinner seg på innsiden av forsvarsmurene. Det ofte klimakset I historien. Det når, som I filmen, det morderen som ringer, når vi skjønner at den telefonoppringningen vi har fått ikke fra en telefon på utsiden, men at det den interne linja, det den andre hustelefonen. Og det det monstre som jeg som forfatter prøver å få deg som leser til å skjønne at det inni deg selv. Altså, dette kunne vært deg. Og av en eller annen grunn som forfatter, så dette mer skremmende enn liksom, den marsboeren som invaderer jorda. Den andre monstertypen, det den som en form for metafor, som haien I haisommer, som egentlig ikke behøver å være en faktisk person, som kan være en klisjétegning av et offer, og som vi ikke behøver å se og oppleve og skjønne. Fordi dette det monsteret en tilstand som også et speil inn mot de andre personene I historien, men som speiler disse personenes mot, deres intelligens, og deres feigheter og svakheter. Og begge disse monsterne finns I Harry Holes univers. Og så da selvfølgelig det spørsmålet man til slutt må stille, det om ikke også Harry Hole til syvende og sist et monster.